Da, tre uheldige kast på Inga og Emilie i dag. Her ser vi på skjermen da vi skal ha kappgang. Først ser dere kvinneklassen, og så menn. Jentene skal ut og gå 3000 meter, og gutta 5000 meter. Her blant gutta har vi jo da to OL-uttatte utøvere. Eirik Tysse fra Nordnes-Salhus og Håvard Hauknes fra Gular. Her ser vi. De gjør seg klar. Det var Tysse og det var Hauknes. De to gutta som da har fått billett til Rio. Ja, vi har fem jenter med her. Vilde Lundin fra Bull Tromsø, Fride Møller Flatin fra Dimna, Lisa Målen Løseth fra Høyang, Merete Helgheim fra Gloppen og Josefin Greif fra Tønsberg. Her i siden har vi fire utøvere. I tillegg til Erik Tysse og Håvard Hauknes så har vi med Fredrik Wang Røtnes fra Bull Tromsø og Joakim Seilen fra Viking. Fredrik Wang Røtnes er... Lovene har gått på 19.55 på 5000 meter. Ja, da er det blåst klart for kappgang. 5000 meter for menn og 3000 meter for kvinner. Felles start. Er vi klar for kappgang? Da skal vi oppfylle her. 5000 meter over en halv runde for menn. Og 7,5 runde 3000 meter for kvinner. Så det er flere som er med. Og det er kommet i gang for å si det sånn. Ja, da er vi klare. Der gikk skuddet for 5000 meter menn kappgang og 3000 meter kvinner. Tysse og Hauknes først ut, og så Joakim Seilen fra Viking følger på. Og så har vi også gutten fra Gular, nei, fra Bull Tromsø, Fredrik Wang Røtnes, som er med i denne NM-finalen. Merete Helgheim fra Gloppen, som tar teten og får en god luke allerede fra start i kvinneklassen. Det er høyere, og vi kan
kappgang enn noen tidligere, som sagt, og det tysken som gjelder foran verkene skal borte. Vi ser at unge Fredrik Vann Bjørnes er en styrke kappgang, og så gjør han til selen fra Viking Beiling, han er i gang med. I gangplassen er Grete Hegheim, som er litt etter borte. Ja, Erik Tysse som drar på Haukenes her. Tysse er jo sprinteren av disse to. Han skal gå 20 kilometer i Rio, mens Haukenes skal ut på 50 kilometer. Så denne 5000 meteren er jo skikkelig fartstrening for disse to før Rio-mesterskapet. Vi ser litt på fart her når de kommer til neste passering, første 1000 meter. Ikke overraskende er det Merete Helgheim som har fått en veldig god luke etter første 600 meter. Så er det Fride Møller Flatin fra Dimna på en andreplass. Vilde Lundin på tredje. Josefin Greif på fjerde. Disse tre ligger samlet. Så er det en 30 meters luke ned til Lisa Målen Løseth som ligger på femteplass. Ja, Fredrik Vang Grøtnes gir ikke noe mer opp til de to i tet her nå. Veldig fin start på Grøtnes. Bull Tromsø-gutten som satser hardt på kappgang. Første 1000 på 3.48 snøtt. Omtrent likt da med et 19 blank skjema det. Nei, 19 blank, unnskyld, ja. Så man setter kappgang litt da på 3.48 på 1000 meter, og det betyr at det er litt med skjema på 19 minutter. Skal vi se på første 1000 på Merete Helgheim da. .432 første 1000 på henne. I slegget så er vi godt i gang med tredje omgang. Det er Emilie Ingvaldsen vi så kaste her. 42.55 har hun så langt. Øker til 45.63. Ja, i bildet så vi lederen på 3000 meter kappgang for jenter, Merete Helgheim. Vi ser nå Eirik Tysse og Haukenes begynner å plukke
jentene med en runde. Håvard Haukenes ligger som en klegg på tøyset her, og så ser vi at Bull Tromsø-gutten Fredrik Wang Røtnes har måttet gi en god del meter opp til disse to i teten nå. Passerer jeg med 8 runder igjen nå. Tysa Haukenes. Ja, går flott bak der også Fredrik Wang Røtnes. Ja, det er dommere rundt hele banen som ser at teknikken er i orden. Det ser ikke ut som noen har fått noe særlig advarsler foreløpig. Ja, utenfor bildet så er det litt smådramatisk i stav, kan det se ut som. Lene Retzius har et forsøk igjen på 4 meter. Har da to riv på den høyden. Så ser vi lederne i menn 5000 meter passere lederen i kvinneklassen 3000 meter. Erik Tysse og Håvard Haukenes har vel 6 runder igjen når vi kommer til mål her. Ja, flott konkurranse her av Merete Helgheim, som går virkelig bra der borte. Hun passerte vel 2000 meter der på rett i underkant av 11, eller var det? Nei, det var det ikke. Hun har vel en runde igjen når hun kommer til mål. Thank you.
3. Veldig sterk prestasjon. Ja, 11.33 på de to gutta i tet på 3000 meter passering. Så det er bra tempo, men også tredjemann går fint her. Fredrik Wang Røtnes passerte på 11.51, var det vel? Ja, her følger vi Norgesmesteren på 3000 meter kappgang inn på oppløpssida. Jenta fra Gloppen, Merete Helgheim, har gjort et strålende løp. Passerer 13.20 i dette øyeblikk og har litt igjen til en sluttspurt. Og hun passerer noen av konkurrentene med en runde. Årets første Norgesmester her på Askøy, Merete Helgheim, er i mål på det i dette øyeblikk på 13.39,81 uoffisielt. I stav så greide Lene Retsius da 4 meter i tredje forsøk, og nå er ny hopphøyde 4.10. Ja, kappganggutta, eller teten, har 3 runder igjen, og så skal vi presentere lengde for menn. Ja, dere så hvem som deltar på tavla her. Josefin Greif gikk inn til bronse her i 3000 meter kappgang, mens vi presenterer lengde. Vi har tatt Jostein Joshua Fossøy. Dette var Lars Vikan Riese fra Nidelv, 7.11 i år. Vi har med Erik Lund fra Bull, 7.16 i år. Kjalvegutten Vetle Utsi Onstad har 7.12 i år. Så ikke minst Amund Sjursen er på plass. Gneistgutten har 7.34. Og så mannen som har virkelig slått til og persa fint og har mye mer inne. Han hoppet 7.76 i år fra Trondheim, Ingar Kiplesund. Fra Ranheim har vi med Brede Solbergstølen.
Og ikke minst så har vi mannen som har virkelig hatt en kjempeflott mangekamp-sesong. Gjorde det veldig bra dag 1 av EM og har hoppet så bra som 7,50 i lengdegropa i år, Martin Roe fra Fri. Og lengdegutta skal hoppe i medvind. De som har både med- og motvind er de to gutta som drar av gårde på 5000 meter kappgang her. Det er fortsatt Erik Tysse som drar dette her foran Håvard Hauknes. Han har dratt på et par knepp til på farta, og nå ser det nesten ut som at Håvard må gi noen avgjørende meter. Ja, 500 meter igjen. Det er også en kamp mellom to Bergensklubber, dette her, Norna Salhus og Gular, og det er Tysse og Norna Salhus som leder ut på siste runden, passerer med en runde igjen på 17.47,5. Og Tysse har 7-8 meter ned til Haukenes, og det ser ut som det er det avgjørende rykket i kampen om gullmedaljen. Og der ble det en advarsel på Haukenes, men den tror jeg han kan leve godt med. Så er det en runde igjen også for Fredrik Wang Røtnes, som har gått en flott distanse her i dag. Har passert her i underkant 18.20. Ja, med 180 meter igjen så ser det ut til at Erik Tysse har avgjort dette til sin fordel. Ja, tatt ut alt her Erik Tysse ser det ut til, og har da grep om gullet med 50 meter igjen. Og norsk mester på 5000 meter kappgang 2016 blir Erik Tysse. Var i mål her med uoffisielt 19.15,3. Håvard Hauknes gikk i mål til en klar sølvmedalje. Så er også bronsemedaljen ute på oppløpssida. Fredrik Wang Røtnes, Bull Tromsø utøveren. Gjort en fin konkurranse. Ja, passerer 19.45 i dette øyeblikk. Det blir en fin tid på Fredrik. Er i mål her rett i overkant av 19.51, mens det ringes for Joachim Selen. Ja, gutta har tatt ut alt. Det ligger strødd på banen her. Så får vi bare ønske de lykke til i Rio, hvor de skal gå henholdsvis 20 og 50 kilometer i antageligvis litt høyere temperatur enn disse 16 gradene vi kan skilte med på Askøy i dag.